Terje Roger Olsen er en av mange som har gjort metallsøking til sin store lidenskap og hobby. Hvor mange mil han har gått gjennom flere år med detektoren, har han ingen anelse om. Han liker å kalle seg historiejeger, og selv om det meste som kommer opp av bakken er søppel og skrap, har han de siste årene gjort flere store arkeologiske funn av nasjonal historisk betydning. Merovingertiden, Terje, hva er dette for slags tidsperiode? Det er tida 500-800 cirka, etter Kristus. Det er jo tida før vikingtiden, for så vidt. Det er jo norrønsk mytologi stammer jo herifra. Når Odin og Thor og Frøy og de der gudene der. Det var da de begynte å se på disse gudene som vi kjenner så veldig godt, men hvor stor er sannsynligheten for å finne noe fra den tiden? For nå snakker vi en del år tilbake. Før detektorens tid så var det ikke så mye funn fra merovingertid, men vi ser det nå, den dukker opp mer og mer fra den merovingertidsperioden. Hvorfor det egentlig? Er det, Nei, for det er først og fremst at det blir flere detektorister som ut og går. Altså, det blir pløyd mye mer. Og mye mer gjenstander kommer opp, og da er det selvfølgelig oppdages man kanskje større gravfelt, områder som man ikke oppdaget før. Så i verste fall, som du sier, så hadde det ikke vært for dere med metalldetektor, så kan mye av dette her blitt borte? Ja, det er garantert. Hadde ikke visst noen ting da. Men hadde ikke visst så mye som vi gjør i dag. Hadde ikke vært for oss detektorister. For det er vi inne på noe spesielt, fordi at i 2014 var året etter at de gravde ut kvinnegraven, så gjorde du faktisk et enda nytt stort funn. Det stemmer. Da gjorde jeg funn av et depot fra en smed, en smeddepot. Jeg trodde først det var søppel fra krigens dager, men det viste seg ettertid at dette var noe helt annet. Da jeg fikk opp flere gjenstander, da jeg så øksene, og da skjønte jeg at dette her var, jeg trodde først det var en grav, men i 2015 hadde man jo utgravning der. For da måtte de jo redde ganske fort. Og da fant de ut og viste seg at det var et smeddepo. Når skjønte du at dette var noe spesielt da? Jeg skjønte det når jeg trodde som sagt først at det var søppel. For det jeg trodde var en stekepanne fra krigen. For det ligger en tysk fangeleir for krigen der, rett ved. Og når jeg fikk opp noen økser, som jeg skjønte som jeg vet at det kalles for seltøkser, da skjønte jeg at her må jeg stoppe med en gang. For det har gått for langt. Ja, nå står jeg rett over funnet her. De driver og pirker ut sakte, men sikkert. De tror kanskje det kan være flere gjenstander enn det jeg og Kjetil fant ut i fjor. Så de typer kanskje 4-5 gjenstander. Det kan være alt fra smått til noe stort. Så tiden vil vise. Det er ganske møysommelig arbeid som skal gjøres for å få fram gjenstandene. Mye pirking. Ser du en ambolt som er på ferd med å dykke opp etter 13-14 år i jorda. Jakob har jo en sånn uferdig versjon liggende på datan. Spennende. Ja, du sier depot. Hva snakker vi om egentlig? Er det en gammel smie, eller er det en smie som tok vare på tingene sine? Det er det lærde strides om akkurat det. Hva skjedde egentlig med denne smeden? Gravde ned utstyr? Var det urolige tider, eller var det for at den gravde ned, for at den kanskje kunne reise bort, og så kom aldri tilbake igjen? For jern på den tiden der var jo ganske verdifullt. Og her var det jo jern alt i alt, med alt. Var det gjerne på nesten 50 kilo, og det er veldig unikt i norsk sammenheng. Det har aldri vært funnet noe lignende i Norge før.
Ja, for han var dette her en skatt. For han var dette en skatt. Dette var noe mest verdifull han hadde. Dette. Mange gjenstander snakker vi om som ble funnet der? Det var vel langt over 30 gjenstander. Er det tidfestet noe av dette her, sånn cirka? Altså, det er tidfestet til Merovingertid. Det ser en på øksene. Det er det som har gjort at de har tidfestet det til Merovingertid. Ja, for det står kanskje ikke noe datostempling på det? Nei, jeg gjør ikke det. Det står ikke made in Hong Kong. Men sånne funn som det her, det gjør jo det at du har jo fått ganske høy anerkjennelse hos blant annet fylkesarkeologen. Ja, både av fylkesarkeologen og museet. Jeg har fått mye skritt fra museet. Selv om det var litt tvilsomt hvor mye jeg hadde tatt opp med en gang. Men ja, etterpå så har jeg fått anerkjennelse for det. Ja, for det, du har jo fått være med på noe som er ganske unikt for en hobbyarkeolog, og det er jo å få være med på en utgraving sammen med disse arkeologene. Ja, jeg fikk lov å være med på utgravningen av det smediet på. Det fikk jeg lov til. Og det var jo veldig morsomt å være med på det og se hva mer som lå i bakken, for det lå mye mer i bakken som jeg ikke visste da i 2014 hva var. Det har ikke blitt den store gullskatten, det må du bare innrømme, men det har blitt gull. Jeg har funnet gull. Jeg har funnet gull fra romertid, som veide betalingsgull. Den veier 34 gram, og det var et funn som jeg setter veldig høyt. Er metallsøking noe du tror du kan bli lei av etter hvert? Nei. Det vil si at jeg kan jo bli lei. Hvis jeg går uke etter uke og ikke finner noen ting, da kan man fort miste litt tålmodighet og miste litt puffen, men så gjør man et funn, og da er man høyt opp igjen. Så jeg tror jeg aldri kommer til å bli lei, så jeg kommer til å gi opp metallsøking. Det kommer jeg aldri til å gjøre. Men nå er det tæla i bakken, og nå er det bare å puste ut og gjøre klart i neste års sesong. Hva bruker du vinteren til da? Nei, vinteren til, ja, da bruker jeg kanskje å lese litt mer lokalhistorie og undersøke litt mer, gå gjennom funnene som er gjort, og så blir det jo kanskje å lete etter nye plasser å søke på. Så det er en hobby hele året? Kan gjøre det hele året, alt etter du legger, alt etter som du legger i deg selv. Men til slutt, vi pratet litt om det, hadde vikingene horn på hjelmen? Det tror jeg ikke. Det er ikke noe som har blitt bevist. Så det har de nok ikke hatt.